Det viktig for meg at vi får en god dialog og godt samarbeid med politiet. Det viktig for meg å lytte til de som har skoa på. Så vil jo vi styrke politiet, bringe politiet nærmere folk lokalt ute i hele landet og jobbe med hvordan vi kan tette det gapet da, som skapt etter politireformen, som ikke nådde mål om et mer tilstedeværende lokalt politi. Og så det viktig for meg å ha med meg den utfordringen som med alvorlig psykisk syke hele tiden. Jeg vet at det noe politiet står i hverdagen, hver dag i hele landet, og det jobber vi med. Jeg og helseministeren har dialog om de utfordringene. Regjeringen har lovet å gjenåpne flere av de tjenestestedene som ble lagt ned under reformen, men justisministeren lover at dette ikke vil gå på bekostning av flere politifolk i første omgang. Ja, de 200 millionene skal i all hovedsak gå til flere politifolk. Og så det viktig for denne regjeringen at politiet til stede lokalt i hele landet. Noen steder har det blitt veldig lang avstand til politiet og veldig lang avstand til politiberedskapen. Og da vil vi gå i dialog med kommunene og politiet selv for å se hvor vi kan bøte på det med å etablere nye tjenestesteder. Politiets fellesforbund har siden 2012 jobbet for generell bevæpning i politiet, og med den siste tids tragiske hendelser mener også justisministeren at det naturlig å se på dette på nytt. Jeg registrerer de innspillene som kommer fra politiet, og jeg kan ikke garantere at det vil bli endringer, men jeg mener det viktig å ta dette på alvor, og det naturlig for en ny regjering å gå grundig inn i bruken av maktmidler i politiet, se disse tingene i sammenheng og ta en vurdering på hva vi skal gjøre videre.